alltid dratt med foreldrene mine. Etter hvert også småsøskene har blitt med ut på tur. Først da i pulk, og så når neste mann kom, så ble man kastet ut av den om å gå på ski. Ellers har jeg også spilt fotball, det holder jeg på med fortsatt, så alltid vært allsidig og i aktivitet. Hei, jeg heter Julie Myhre, er 19 år og går for Byåsen idrettslag. Byåsen-løperen har kjempet helt i toppen gjennom sine sesonger som junior. Tilbake sitter du blant annet igjen med et gull fra nordisk juniorlandskamp og et junior-VM i Kasakhstan, hvor det store høydepunktet kom under stafetten da Julie ble verdensmester. Det var veldig artig at vi klarte å lykke det sammen. For min del synes jeg vi fikk gjort en god etappe og gjort mitt beste. Da var jeg egentlig fornøyd med det selv. I tillegg gikk alle andre tre også veldig, veldig bra, så vi klarte å holde inn til slutt. Julie gikk faktisk alle distanser under mesterskapet i Almaty. Noe som understreker hvordan type langrennsløper Byåsen-jenta er. Jeg er egentlig en allround-type. Både på distanse og sprint så har jeg hevdet meg hittil. Så det er jo det som er målet, at man klarer å preste på distanse og i sprint. Det var først i juniorklassene de individuelle resultatene begynte å komme. Julie har skyndet seg langsomt, vært både fornuftig og tålmodig. Noe som har gitt resultater over tid. Det handler om å ha en kontinuerlig plan og en visshet om hva du må gjøre i neste årene. Da. Og at det henger litt sammen. At det du gjør neste år bygger på det du gjorde i fjor. Så min plan er egentlig å fortsette ferden videre fra det jeg gjør i år, og så ta steget videre neste år og videre. Da. Så må man gjøre seg vurderinger hele tiden om hvordan kroppen kjennes ut. Det er ganske viktig. Og ettersom det er den som skal gjøre jobben, så må den henge på lag. Så det er nok det viktigste. Vær tålmodig. Tålmodigheten har virkelig blitt satt på prøve i hennes siste år som junior. Sesongen har vært preget av sykdom, og hun har måttet se mange av målene sine gå uten henne på startstreken. Under NM på Gåsbu svarte kroppen endelig, men bronsemedaljen glapp med kun 4/10 under fristilrennet. Nå rettes fokuset til steget opp blant seniorene. Jeg har lyst til å få til den overgangen på en god måte. Den kan være ganske vanskelig. Så det hadde vært bra å få til det. Så får vi se å ta det som det kommer. Staking har vært et hett tema denne sesongen. Under Norgescup-avslutningen på Beitostølen var det også flere blanke ski blant de eldste juniorjentene. En utvikling Julie har blitt nødt til å følge med på. Jeg merker nå at allerede vi som er juniorer, vi trener mye mer staking enn før. For vi vet at når vi blir seniorer, så kommer det til å bli staket masse. Så det tror jeg blir en naturlig utvikling. Kombinasjonen fotball og langrenn har vært en vinnende kombinasjon for landslagsstjerna Ingvild Flugstad Østberg. Kanskje blir den også det for stortalentet Julie Myhre. Det å få ut sitt maksimale potensial. Det å få igjen for alle treningstimer. Det å kunne vite at du har klart noe du hadde satt deg som mål for kanskje mange, mange år siden. Det å endelig kunne strekke hendene over hodet og si til deg selv at yes, jeg greier det. Det er det som er drømmen.